koser seg. Nå er vi på tur til Galdhøpiggen. Meg, Magnus Pegg-Meg og Tina kamera-crew. Så det her blir spennstig. Nå er vi jo selvfølgelig på tur nedover, det ser du sikkert. Og i morgen så blir det en opptur, for å se sånn. Opp til Galdhøpiggen, eller det blir ikke i morgen da, når dere ser det her, for det blir jo en og samme film. So, that's just the way it is. Sasha, nå er vi på Galdhøpiggens hall. Og for det første så er jeg veldig skuffet over at dette ikke er en hall, men bare en kafé, en vanlig hytte. Jeg trodde det var en stor hall inne i fjellet og sånn her, men det er det tydeligvis ikke. Og for det andre, vi har ikke sett noen moskusoppstein da, og det hadde jeg dritvis til å se. Litt sånn her eksotisk, kaldt eksotisk. Og nå skal jeg si det særreste, at det koster penger å gå på dassen her. For det første så kjøpte vi en is og et wienerbrød. Var wienerbrødene godt da? Wienerbrødet var råtørt og ikke så godt. Isen var is, og det koster penger å gå på doen på en restaurant. Og det koster 1 krone. Bare se her. Så, anyway, nå skal vi videre. Seriøst, nå er vi på bygda. Sjekke. Det var til og med. Seriøst. Hallo. Hallo. Nå er vi, hvor er vi nå, Tina? Lom? Lom? Nå er vi i Lom. Ut på tur, aldri sur. Vi tenkte å finne oss en restaurant, men det var liksom ingen restaurant her. Her ser du Lom. Lom, Lom, Lom. Tina tror at det er der i Galdhøpiggen da. Men det ser litt for lite ut til å være Galdhøpiggen, for å si det sånn. Så vi får finne en annen Galdhøpigg, for å si det sånn. Anna Galdhøpigg. Nå skal vi først finne et sted å spise, tenkte vi. Ja, ja, ja. Ok, Magnus, hvor er vi nå? Vet du hva, nå er vi på vei opp en vei som er mye verre enn Trollstigen. Og i sted, Tina fant et fjell som vi trodde var Galdhøpiggen, som jeg sa i sted. Og nå er vi liksom dobbelt, 3 ganger så høyt som det fjellet hun trodde var Galdhøpiggen, så nå gruer vi oss litt til å se fjellet. Det er liksom, den veien her er helt syk. Det er helt sykt. Og det er ingen sånn her gelander, holdt jeg på å si, hva heter det? Rekkverk. Rekkverk. Og det er, hvis vi kjører utom her nå, så er vi, da er vi ute og kjører for å se det sånn. Det er sykt. Sykt. Ikke kjenner jeg, for da besvimer man. Herregud. På Galdhøpiggen. Nei, på Juvasita. Sjekke snøværet. Litt kaldt og støtt røyk. Men det er sånn som skjer. Så, anyway. Jeg tror jeg går inn. Jeg orker ikke noe mer. Litt kaldt. Vi skal ta oss en del. Ciao. Har du sett deg? Ciao, bitches. Nå er vi, står vi på verdens ende, kan jeg si. Nå er vi på vei til å gå opp Nord-Europas høyeste fjell ever. Galdhøpiggen. Så spesielt. Så det. Men nå skal vi faktisk gå opp, og så snakkes vi. Da er vi på vei til Galdhøpiggen, for å si det sånn. Magnus er litt dårlig form, så han greier ikke å snakke så mye, så derfor så måtte jeg ta. Jeg har ingen lungekapasitet i dette været. Det er hardt. Til og med guiden sa at det var veldig tungt før i dag. Men det er det ikke. Jo, fordi det er lett for meg, alltid lett for meg. Der er det et fjell. Her er det slalomakke. Her, der er turfølget våre. Sjekke sæla. Bresæla. Vi har lyst til å døtte ned en bresprek. Men hvis du... Hallo.
Nå har vi gått, Erik, hvor langt har vi gått? Drit langt, ja. Drit langt. Vi er sikkert ikke på toppen snart, men vi har gått ganske høyt. Hva er det, 200 meter? Da får jeg alt. 200 meter høyt, men det er mye lenger. Skibakke. Sjessa. Nå er vi på vei og går over en isbre. Og vi bare krysser fingrene for å ikke falle ned i en is. Nei, ikke at det er bred sprekk. Så sjekke. Der tror jeg fjellene er. Jeg er ikke helt sikker. Her går vi på rekke og rad i en tråd. Nei, men det fikk først, så blir det rettig. Wow. Falt akkurat ned. Sånn som skjer. Så hatt når det skjer. Igjen. Så er det jo gulig da, hvis du har en liten stopp om du har lyst til å utgjøre deg da. Ja. Det er ikke så ille som man skulle tro, altså. Nice, nice. Her er det vinter, for å si det sånn. Jesus, fuck my life. Høyt, høyt, høyt. Jesus. Der, nå har vi akkurat gått over en isbre. Hva heter den igjen? Styggebreen? Styggebreen har vi gått over. Og det var ingen som falt ned i, dessverre. Men nå tar vi i hvert fall en kaffe og røykepause. Så skal vi gå videre. Hva tror du? Og Tina skal spise banan. Så det. Ingen Baileys i kaffen, dessverre. Glemte jeg. Bare min, men det vet ikke Magnus nå. Og vi er på toppen. Jesus. Nå har vi kommet til topps. Nå var vi på toppen. Nå skal vi ta bilder. Noen som er litt rød i toppen? Ja. Ikke jeg da. Nei, men jeg. Melkesyra har sprengt på som bare juling oppover. Og blodsmak i kjeften. Og jeg får ikke lov å drikke vann eller spise mat før Magnus har tatt bilder. Så nå spyr jeg snart, tror jeg faktisk. Vi er her! Gud. Hvordan er håret? Råkult. Er det? Ja. Og ta noen med lue og noen uten lue da. Ta på skoene da. De er dritglatt da. Jeg filmer inn nå. Hallo. Vi sitter på toppen av Norge, toppen av Nord-Europa, og drikker kaffe. Tina har tisset på 2, 4, 6, 9 meter over havet. Det har ikke jeg, for jeg må ikke tisse. Så har vi spist litt sjokolade og koset oss, og nå skal vi sikkert snart gå ned. Så yes, jeg greide å komme på Galdhøpiggen. Bare du? Det var meg de tvilet mest på, alle sammen. Så ja, jeg greide å komme på Galdhøpiggen. Jævlig hardt, jævlig deilig. Nå skal jeg dra på Mount Everest. Shit happens. Tja! Nå er vi ned fra Galdhøpiggen. Det har tatt noen timer, men det var friskt. Så nå har jeg faktisk bestemt meg for at nå skal jeg dra på rafting. Bare ikke akkurat i dag, da. Men det blir senere en gang, så nå blir det nesten der Fag Mag gjør ting han ikke kan ever. Så uansett, jeg anbefaler alle sammen å ta en tur på Nord-Europas høyeste fjell for å understreke det. Der oppe så kan du bare bruke kontanter. Og så er det ingen toalett, ingen innlagt vann, men det bor faktisk en mann i den restauranten på toppen. Scary. Men der forresten er Juvasytta, der som vi bor, så nå skal vi... Oi. Vi har jo faktisk sjekket ut, men vi tenkte å høre om vi skulle få ta en dusj. Hvis ikke, så får vi kjøre hjem skitten. Uansett. TTYL. XOXO. Ding!